Da vil vi gjerne få ønske hjertelig velkommen til kveldens bibeltime her fra Delk-kirken i Bergen. Vi fortsetter der vi startet sist torsdag med gjennomgang av Daniels bok, og vi skal i dag gi oss i kast med kapittel 2 i Daniels boken. Før vi begynner så vil jeg bare nevne et par saker til som kunngjøringer. For det første minner vi om at i morgen, 1. mai-møte, som vanligvis holdes på Klepp på Jæren, det vil gå også som streaming. Det betyr at det første møtet klokken 18.00, det sendes her fra kirken i Bergen. Det undertegnede som da taler over temaet «Til mann og kvinne skapte han dem». Det neste møtet, det blir klokken 19.30, og det blir da en link til det neste møtet fra nettsidene våre, slik at en kan fortsette med å følge med på talen derfra. Det er da sekretær i Salem i Stavanger som taler på det andre møtet. Og hans tema er hentet fra Daniels boks tredje kapittel. Ellers vil vi fortsette med vanlig streaming av gudstjeneste kommende søndag klokken 11. Og velkommen til å følge med også på gudstjenesten der. La oss nå be sammen før vi går videre og går inn i Guds ord. Herre du, hellige og levende Gud, vi takker og lover deg at du er vår Gud, og du har gitt oss nåde og rett til å få kalle deg vår far. Takk at i din elskede sønn har du gitt oss adgang inn hos deg som barn, og at du har lovet å dra omsorg for oss i alle ting. Takk for at du har gitt oss syndenes forlatelse i din elskede sønn. Og takk at det Jesus gjorde i vårt sted, det står fast for ditt ansikt gjennom alle tider. Nå ber vi, gode Herre, du som er himmelens og jordens Herre, at du vil være hos oss med din hellige ånd, at du vil gi lys i ordet, for at vi kan lære deg å kjenne på rette måte. Herre, forbarm deg over oss. Amen. Sist gang gikk vi igjennom det innledende kapitlet i Daniels bok, der vi får høre hvordan det går til at Daniel og hans tre venner føres til Babel, med den første gruppen av landflyktige som føres dit av Nebukadneser etter at han har fått makten i Midtøsten, og det babylonske verdensriket overtar herredømmet i hele regionen etter at det assyriske verdensriket er slått på slagmarken. Når Daniel og hans venner slik allerede i år 605 før Kristus føres til Babel for å bli tjenere ved Nebukadnesars hoff, så skjer det etter den profetien som er uttalt hos profeten Jesaja allerede 100 år tidligere. Vi leser om dette i Jesaja-bokens 39. kapittel, der vi hører om vårledes kong Hiskia hadde vært dødssyk, og så leges han av Herren, hvorpå det kommer en diplomatisk delegasjon fra Babylon for å gratulere Hiskia, og sannsynligvis også for å undersøke hvor interessant Juda rike er som alliert i kampen mot det assyriske riket. Og når den babylonske delegasjonen har vært vist om i Jerusalem og i Jerusalems palasser, så kommer det et ord fra profeten Jesaja
til kongen. Og vi leser fra Jesaja kapittel 39. Hør Herren, herskarenes Guds ord. Se, de dager kommer, da alt det som er i ditt hus, og alle de skatter dine fedre har samlet helt til denne dag, skal føres bort til Babel. Det skal ikke bli noen ting tilbake, sier Herren. Og blant dine sønner som skal stamme fra deg, som du skal være far til, skal det være noen som blir tatt til hoffmenn i palasset hos kongen i Babel. Og det vi her har lest, det går altså bokstavlig i oppfyllelse i det vi hører om Daniels venner som føres til Babylon, og det neste som sies om Jerusalems skatter og tempelets skatter, det går i oppfyllelse når Jerusalem legges i ruiner 20 år senere, når Nebukadneser med spissen for den babylonske hæren inntar Jerusalem og legger byen i ruiner. Da har altså Daniel allerede vært i Babylon i innpå 20 år, 17 år nøyaktig, og han er ved dette tidspunkt opphøyet til en meget høy og ledende stilling i det babylonske riket. Og bakgrunnen for Daniels opphøyelse, det er nettopp det vi hører om her i det andre kapittelet i Daniels bok. Det andre kapittelet i Daniels bok er uhyre betydningsfullt, fordi det er dette kapittelet som danner grunnlaget for og utgangspunktet for alt det vi videre hører i Daniels bok. Både i historisk forstand, vi nevnte jo sist bibeltime at de seks første kapitlene i Daniels boken er historiske kapitler som omhandler enkeltbegivenheter, sentrale begivenheter i Daniels liv. Bakteppet for disse begivenhetene er angitt allerede her i kapittel 2, i den historiske første halvdel av kapittelet. Andre halvdel av Daniels boken, som begynner med kapittel 7, det er den profetiske halvdelen, den halvdel som inneholder synene. Og de syner som vi hører om fra kapittel 7 og videre ut gjennom boken, de kan forstås alle sammen som utleggelse av dette grunnleggende synet som vi møter her allerede i det andre kapittelet. Så det betyr altså at dette kapittel 2 i Daniels boken er overmåte sentralt, om en vil forstå boken rett i sin sammenheng. Vi gjør det nå, kapittel 2 er et ganske langt kapittel, og vi gjør det nå slik at vi til å begynne med vil lese første halvdel av dette kapittelet frem til Daniel utlegger synet for kong Nebukadneser. Vi leser i Jesu navn. I sitt andre regjeringsår hadde Nebukadneser drømmer som gjorde hans ånd urolig, og han fikk ikke sove. Kongen lot da kalle til seg spåmennene, åndemanene, trollmennene og kaldeerne, for at de skulle fortelle kongen hva han hadde drømt. De kom og trådte frem for kongen, og kongen sa til dem, «Jeg har hatt en drøm, min ånd er rystet. Jeg vil vite hva jeg har drømt.» Kaldeerne sa da til kongen på arameisk, «Kongen leve evinderlig. Fortell dine tjenere drømmen, så skal vi gi deg tydningen.» Kongen svarte og sa til kaldeerne, «Dette mitt ord står fast. Hvis dere ikke forteller meg drømmen og hva den betyr, så skal dere hogges i stykker, og husene deres skal bli gjort til en skraphaug. Men dersom dere kunngjør meg drømmen, og tyder den for meg,
da skal dere få rike gaver og stor ære av meg. Si meg derfor drømmen og tyden for meg. De svarte da andre gang, vil ikke kongen fortelle sine tjenere drømmen, så skal vi si hva den betyr. Kongen svarte, jeg skjønner godt at dere prøver å vinne tid, fordi dere ser at mitt ord står fast. Hvis dere ikke forteller meg drømmen, er det bare én dom for dere alle. Men dere er blitt enige om å fortelle meg en skammelig løgn, i håp om at tidene skal forandre seg. Fortell meg derfor drømmen, så vet jeg at dere også kan si meg hva den betyr. Kaldeerne svarte kongen, det er ikke ett menneske på jorden som kan si kongen det han vil vite. Aldri har noen konge, hvor stor og mektig han enn var, krevet noe slikt av en spåmann eller åndemaner eller kaldeer. Det kongen krever er altfor vanskelig. Det er ingen andre enn gudene som kan kunngjøre kongen det han vil vite, og de har ikke sin bolig iblant menneskene. På grunn av dette ble kongen harm. Han ble meget vred, og han befalte at alle Babels vismenn skulle drepes. Da befalingen om å drepe vismennene var utstøtt, lette de også etter Daniel og hans venner for å drepe dem. Daniel vendte seg da med kloke og forstandige ord til Arjok, høvdingen for kongens livvakt, som var dratt ut for å drepe Babels vismenn. Han tok til ordet og spurte Arjok, kongens høvedsmann, hvorfor har kongen gitt denne strenge befalingen? Arjok fortalte så Daniel hvordan det hadde seg. Da gikk Daniel inn og ba kongen om at han ville gi ham en frist, så han kunne kunngjøre tydningen for kongen. Deretter gikk Daniel til sitt hus og fortalte sine venner Hananya, Mishael og Azaria det som var hendt, for at de skulle be himmelens Gud at han i sin barmhjertighet ville åpenbare denne hemmeligheten, så ikke Daniel og hans venner skulle bli drept sammen med Babels andre vismenn. Da ble hemmeligheten åpenbart for Daniel i et syn om natten, og Daniel priste himmelens Gud. Daniel tok til ordet og sa, lovet være Guds navn, fra evighet og til evighet, for visdommen og styrken hører ham til. Han omskifter tider og stunder, han avsetter konger og innsetter konger. Han gir de vise visdom og de forstandige forstand. Han åpenbarer det dype og skjulte. Han vet hva som er i mørket, og hos ham bor lyset. Jeg takker og priser deg, mine fedres Gud, fordi du har gitt meg visdom og styrke. Nå har du gjort kjent for meg det vi ba deg om. Det kongen vil vite har du kunngjort for oss. Så gikk Daniel til Arjok, som kongen hadde gitt befaling om å drepe Babels vismenn. Han kom og sa til ham, «Drep ikke Babels vismenn. Før meg inn til kongen, så vil jeg kunngjøre tydningen for kongen.» Arjok førte da i hast Daniel inn for kongen og sa til ham, «Jeg har funnet en mann blant de bortførte fra Juda, som vil kunngjøre tydningen for kongen.» Vi stanser der foreløpig. Det vi altså hører om her, det er at Nebukadnesar har hatt drømmer, nattlige drømmer, som har skapt meget stor uro hos ham. Så er problemet det at trass i all uro, så klarer ikke Nebukadnesar å huske hva det er han har drømt.
Og så forlanger han da av sine drømmetydere, sine sannsigere, sine trollmenn, det er det de ulike ordene som, eller benevnelsene på dem her innebærer, han forlanger at de skal både fortelle ham hva han har drømt, og de skal fortelle hva drømmen betyr. Denne drømmen, står det, er noe som Nebukadneser har hatt i sitt andre år. Hva som nøyaktig menes eller det siktes til med det andre året, vet vi ikke, men sannsynligvis sikter det til det andre året etter at han fikk eneherredømme i det babylonske riket. Hvis vi da ser det i sammenheng med det vi hører i det første kapittelet i Daniels bok, så betyr det at Daniel og hans venner da er helt på slutten av den opplæringstiden som Nebukadneser hadde satt for dem, før de skulle gå inn i tjeneste ved hoffet hos ham. Det at Nebukadneser kaller til seg sine trollmenn, sine åndemanere og kaldeere, som de kalles for, det er noe som var meget typisk og et meget viktig trekk ved babylonsk religion. Og her er det vi ser et av de helt sentrale og avgjørende trekkene som gjør Israel forskjellig fra hedningefolkene. Den slags kunster som det gjerne kalles for flere sammenhenger i skriften, var absolutt forbudt i Bibelen. Og vi kan lese et par tekster som sier dette meget tydelig og klart for oss. Den ene finner vi i 4. Mosebok, kapittel 23. Der Gud taler gjennom Biliam og sier følgende: Gud er ikke et menneske så han skulle lyve, heller ikke et menneskebarn så han skulle angre. Skulle han si noe og ikke gjøre det? Skulle han tale og ikke sette det i verk? For det finnes ikke trolldom i Jakob, ikke spådomskunster i Israel. Når tiden er inne, blir det sagt til Jakob og til Israel hva Gud vil gjøre. Samme sak er det vi også hører om i 5. Moseboks 18. kapittel, der vi hører et absolutt forbud mot alle former for spådomskunster, altså det som vi gjerne kaller ulike typer okkulte vitenskaper eller kunster. Vi leser i 5. Mosebok fra kapittel 18 fra vers 9. Når du kommer til det land Herren din Gud gir deg, skal du ikke ta etter disse folks motbydelige skikker. Det skal ikke finnes hos deg noen som lar sin sønn eller datter gå gjennom ilden. Heller ikke noen som gir seg av med spådomskunster, eller spår av skyene, eller tyder varsler, eller er en trollmann. Heller ikke noen heksemester, ingen som spør dødningemanere, ingen spåmann, og ingen som gjør spørsmål til de døde. For hver den som gjør slikt, er en vemmelse for Herren. Og så et par vers nedenfor fortsetter det. En profet av din midte, av dine brødre like som meg, skal Herren din Gud reise opp for deg. På ham skal dere høre. Det er altså slik at Herren forbyr enhver form for spådomskunst og alt som har med den typen okkulte kunster å gjøre, som var en viktig og integrert del av babylonsk religion, og har vært det av de fleste hedenske religioner. Dersom Herren ønsker å la oss kjenne fremtiden, så vil han sørge for
at det kunngjøres gjennom sine profeter. Man behøver ikke å ty til noen som helst slags kunster for at så skal skje. Det er Herren som suverent kunngjør dette der det er nødvendig. Vi kommer tilbake til dette, for nettopp i denne perioden i Israels historie, der Israel står i den historiske storm som verdensrikene brakte inn over folket, nettopp i denne perioden blir profetiene om fremtiden gjennom profetene en viktig side ved profetenes virksomhet. Dette ser vi allerede hos profeten Jesaja fra det 40. kapittel av og utover. Vi kommer tilbake til det. Og dette er også altså en sentral side ved det vi hører i Daniels bok. Når Nebukadnesar nå tilkaller sine spåmenn, er de fullstendig hjelpeløse i forhold til det som er Nebukadnesars forlangende. Og vi kan godt forstå det, at de både skal fortelle ham hva han har drømt, den drømmen kongen har glemt, og så etterpå kunngjøre tydningen. Det er klart at det kan gjøre en ganske hjelpeløs. Og spåmennenes hjelpeløshet kommer tydelig til uttrykk i det 11. verset her i kapittel 2. Det kongen krever er altfor vanskelig. Det er ingen andre enn gudene som kan kunngjøre kongen det han vil vite, og de har ikke sin bolig blant menneskene. Og med dette så sier de både at deres egne kunster, ingenting duger i forhold til Nebukadnesars forlanger, ei heller er gudene slike som er i stand til å hjelpe. For gudene bor ikke blant menneskene, sies det. Og nettopp her er Bibelens Gud stikk i annerledes enn disse guder som det her er tale om. Og dette innebærer at noe av det som er hovedsaken som vi står overfor her i kapittel 2, det er en åndskamp der hedenskapet møter Israels Gud. Vi har en parallell til dette i det som berettes om Israels folk i forbindelse med utgangen av Egypt. Når det gjelder påskenatten, som omtales i 2. Moseboks 12. kapittel, så sies det der uttrykkelig om den siste og den tiende landeplagen, så sier Herren: «Over alle Egyptens guder vil jeg holde dom.» Og det er nøyaktig det samme som skjer her med synet som Daniel blir gitt og tyder. Det er samtidig en dom over alle Babylons guder og alle disse gudenes tjenere og spåmenn. Når lederen for livvakten kommer for å samle inn alle disse som skal henrettes, Arjok, så hører vi at han er høvding for kongens livvakt. Uttrykket som anvendes her er ganske drastisk etter grunnteksten. Det betyr bokstavelig «sjefen for slakterne». Og det sier litt om hva slags oppdrag det er han er sendt ut i. Daniel gripes ikke av panikk i møte med det som er kongens befaling. Han er trygg i sin tro og i sin tillit til Herren, og ber bare om å få lov til å tre frem for kongen, om å få en frist, slik at de kan be til Herren sin Gud om å få hjelp til det kongen har bedt om. Så skjer,
denne bønnen blir innvilget. Og så hører vi Daniel vende tilbake til sine tre venner, og de fire påkaller sammen Herren sin Gud. Og samme natt er det da Herren åpenbarer for Daniel hemmeligheten, som det sies, åpenbarer for Daniel både hva Nebukadnesar har drømt, og hva betydningen av denne drømmen er. Og så er det vi da hører Daniels takkebønn fra vers 20 til og med vers 23. Det er en overmåte innholdsrik takkebønn. Og den begynner altså slik: lovet eller velsignet være Guds navn fra evighet og til evighet. For visdommen og styrken hører ham til. Nøyaktig det samme er det Daniel også bekjenner for Nebukadnesar når han senere føres frem for kongen. Visdommen hører Herren til. Det er ikke noe som ligger innenfor Daniels egne evner og muligheter. Når det i vers 21 sies «Han omskifter tider og stunder», han avsetter konger og innsetter konger, så er det en understrekning av noe som er helt sentralt hos alle profetene fra og med Jesaja av, nemlig at Gud er historiens Herre. Historien styres ikke av tilfeldigheter. Historien styres ikke av mektige konger. Historien styres av Herren, fordi han er himmelens og jordens skaper. Han har alle ting i sin hånd og styrer historien etter sin vilje og frem mot det som er hans mål. Og nettopp dette er det synet, eller drømmen, til Nebukadnesar dreier seg om. Den dreier seg om just hvorledes Gud vil styre historien frem til det som er målet, at Guds rike opprettes her på jorden. I det 22. verset står det slik: «Han åpenbarer det dype og skjulte. Han vet hva som er i mørket, og hos ham bor lyset.» Dette siste som vi hører i dette verset, det er en meget viktig uttrykk i jødisk messias forventning. Når det står «hos ham bor lyset», så er det arameiske ordet for lyset «nehora». Og «nehora», det er et messias navn i den jødiske messias forventningen. Messias er lyset. Og når det står «hos ham bor lyset», så er det i spekulasjonen som en finner hos rabbinerne om dette, det er et lys som bor hos den allmektige allerede før verdens skapelse, og det er dette lys som skinner og som omtales både i Jesaja-bokens 9. kapittel og i Jesaja-bokens 60. kapittel, der det sies til det er Guds folk som er under dommen: «Stå opp, bli lys, for ditt lys kommer til deg.» Hos ham bor lyset. Det er den store trøst for et Guds folk som er i mørket og under dommen, for den tid Daniel lever i, det er nettopp en dommens tid over Guds folk. Så priser og takker Daniel og hans venner Herren, og morgenen efter oppsøkes av Jokk, og Daniel føres frem for kongen med ordene at uttydningen er gitt. Og vi leser da videre fra vers 26
i kapittel 2. Kongen tok til orde og spurte Daniel, som hadde fått navnet Beltsasar, «Er du i stand til å kunngjøre meg den drømmen jeg har hatt, og dens tydning?» Daniel svarte kongen, «Den hemmeligheten som kongen har spurt om, makter ingen vismenn, åndemanere, spåmenn eller tegnstydere å kunngjøre for kongen. Men det er en Gud i himmelen som åpenbarer hemmeligheter. Han har kunngjort kong Nebukadneser hva som skal skje i disse siste dager. Dette er drømmen og synene du hadde i ditt indre mens du hvilte på ditt leie. Da du lå på ditt leie, konge, steg det opp hos deg tanker om hva som skal skje i fremtiden. Han som åpenbare hemmeligheter kunngjorde for deg det som skal skje. For meg er denne hemmeligheten blitt åpenbart, ikke fordi jeg eier noen visdom fremfor alle andre som lever, men for at tydningen skulle bli kunngjort for kongen, og du skulle få vite ditt hjertes tanker. Konge, du så i synet en veldig billedstøtte. Det var en meget stor billedstøtte, og den skinte med strålende glans. Den sto like foran deg, og var et fryktinngytende syn. Billedstøttens hode var av fint gull, brystet og armene av sølv, buken og hoftene av kobber, benene av jern, føttene dels av jern og dels av leire. Mens du sto og så på, ble en stein revet løs, men ikke med hender. Den traff billedstøtten på føttene, som var av jern og leire, og knuste dem. Da knustes på en gang både jernet og leiren, kobberet, sølvet og gullet. Det ble som agner fra treskeplassen om sommeren. Vinden tok det, så det ikke fantes spor etter det. Men steinen som rammet billedstøtten ble til et stort fjell som fylte hele jorden. Dette var drømmen. Nebukadneser har glemt hva han drømte. Men trass i dette har denne drømmen gjort et så dypt inntrykk på kongen at han ikke får ro, ikke får fred, før han får vite hva dette dreier seg om. Og så åpenbares det altså for Daniel. Og Daniel gjør klart for kongen at det ikke er han selv å takke for det, det er ikke Daniel som har evne eller klokskap utover det andre mennesker har. Dette er gitt av Gud. Døperen Johannes sier ved en anledning, slik vi leser det i Johannesevangeliets tredje kapittel, «Intet menneske kan få noe uten at det er gitt ham ovenfra.» Og dette stadfestes med full styrke nettopp i det vi her hører om Daniel. Jeg tror vi også har lov til å ta med ordene Jesu ord fra Matteusevangeliets 11. kapittel, der Jesus takker Gud og sier, «Jeg priser deg, Fader, himmelens og jordens skaper, at du har skjult dette for de vise og forstandige, og åpenbart det for de umyndige.» Nettopp dette er det som har skjedd. Ingen av Babylons vise er i stand til å hjelpe kongen og fortelle kongen hva som er i drømmen. Men en av de fangne, som hører til det lille og foraktede folket Israel, han er det gitt. Og så stadfestes dette som vi stadig på ny ser i skriften, at Herren utvelger det som ingenting er, når han skal utføre sin gjerning.
Vi får så høre tydningen av drømmen fra vers 36 av og utover. Vi leser. Nå skal vi si kongen hva denne drømmen betyr. Konge, du er kongenes konge, som himmelens Gud har gitt rike og makten og styrken og æren. Menneskenes barn over alt hvor de bor, markens dyr og himmelens fugler, alt har han gitt i din hånd og gjort deg til herre over dem. Du er hodet av gull. Men etter deg skal det oppstå et annet rike, ringere enn ditt. Så skal et tredje rike av kobber som skal komme, som skal herske over hele jorden. Deretter skal det komme et fjerde rike, som skal være sterkt som jern. Like som jernet knuser og slår alt i stykker, skal dette riket som knusende jern slå i stykker og knuse alle de andre rikene. Men når du så at føttene og tærne var dels av pottemakerleire, dels av jern, så betyr det at riket skal være delt rike. Det skal ha noe av jernets styrke i seg, ettersom du så at jern var blandet med leiren. Og det at tærne på føttene var dels av jern, dels av leire, det betyr at riket for en del skal være sterkt, og for en del svagt. Og når du så at jernet var blandet med leire, så betyr det at de skal blande seg med hverandre ved giftemål. Men de vil likevel ikke holde sammen, like som jern ikke blander seg med leire. Og i disse kongers dager vil himmelens Gud opprette et rike som i all evighet ikke skal ødelegges. Dette riket skal ikke bli overgitt til noe annet folk. Det skal knuse og gjøre ende på alle de andre rikene, men selv skal det stå fast i evighet. Du så jo at en stein ble revet løs fra fjellet, men ikke av menneskehender. Og den knuste jernet, kobberet, leiren, sølvet og gullet. Den store Gud har nå kunngjort kongen det som heretter skal skje. Sann er drømmen, og troverdig er tydningen av den. Det som her kunngjøres for Nebukadneser, det er den videre historie frem til opprettelsen av Guds rike ved Kristi komme. Det skal være et evig rike som ikke skal kunne ødelegges. Og når Jesus taler om dette, så sier han til Peter, «På deg vil jeg, eller på din bekjennelse, vil jeg bygge mitt rike, og dødsrikets porter skal ikke få makten over det.» Denne opprettelsen av Guds rike, den skjer altså under det siste av de fire verdensrikenes epoke, i Romerrikets epoke. De verdensriker som her omtales for oss i billedlig form under billedstøtten, det er de verdensrikene som følger. Nebukadneser, får vi høre, han er hodet av gull. Det babylonske riket som han representerer blir stående frem til år 537 før Kristus, da det inntas av det persiske riket ved Kyros og Darius. Det persiske riket, det er brystet og armene som er av sølv. Og det persiske riket blir stående helt frem til Alexander den Store erobrer Midtøsten og overtar herredømmet over den da kjente verden. Rundt år 330 er det dette skjer. Det persiske riket blir altså stående i over 200 år
før Alexander den store løper det over ende. Persiske rike, det er altså rike som er av sølv. Mens Alexander den stores rike, det er det som er av kobber. Alexander den store dør ganske ung. Allerede i 323 dør han, og hans rike deles mellom hans fire generaler. Dette hører vi mer om i den siste delen av Daniels bok, så vi kommer til å komme tilbake til det der. Det greske riket som blir stående, altså delt mellom de fire av Alexanders generaler, det avløses så av Romerriket, som er riket av jern. Det hersker med en brutalitet og en voldsomhet som langt overgår det som har kjennetegnet de tidligere riker, og derfor er jernet som knuser alt bildet på dette riket. Det sies om dette riket at det er et delt rike. Og det skjer jo etter hvert at det romerske riket deles i to, det østromerske og det vestromerske riket. Det østromerske riket blir det babylonske riket. Og henimot avslutningen av det romerske rikets historie, så prøver de ulike herskere som regjerer å styrke riket gjennom politiske allianser som garanteres gjennom giftermål. Dette er et historisk faktum som man kjenner fra Romerriket fra det 3. og 4. århundrede, og det oppfylles til punkt og prikke, slik som det allerede sies her hos Daniel. Når det romerske riket så endelig går under, så blir utgangen på dette 10 mindre riker som blir stående i Europa, i tillegg til at det østromerske riket jo enda kommer til å stå i noen århundreder. I denne tid er det så at himmelens Gud vil opprette sitt evige rike her på jorden. Dette er profetien som sikter frem imot Kristi komme, Frelserens komme, og denne profetien vender Daniels bok tilbake til når vi kommer til det 7. og det 9. kapittelet. Og disse kapitlene er overmåte viktige sider ved den messianske profetien i det gamle testamentet. Det er et par hovedsaker vi skal legge merke til i dette som vi nå har lest. For det første så hører vi at Gud nå stadig kalles med en bestemt benevnelse. Han kalles for himmelens Gud. Denne betegnelsen på Herren, den er en betegnelse som vi møter ganske særlig i forbindelse med og etter det babylonske fangenskapet. Både Esras bok og Nehemias bok, og altså her i Daniels bok, er navnet himmelens Gud et av de viktigste navnene på Herren. Grunnen til at dette navnet særlig brukes i denne tiden, henger sammen med nettopp Jerusalems ødeleggelse og Israels landflyktighet. Herren er ikke lenger den som kan knyttes til Sion, men han er likevel ikke avsatt. Han troner i himmelen, og er derfor himmelens og jordens Herre og skaper, og derfor den som styrer historiens gang. I denne sammenheng er det viktig å minne om salme 115. I denne salmen er det nettopp understreket det vi her
hører om. Salmen innledes slik. Ikke oss, Herre, ikke oss, men ditt navn gi du ære for din miskunnhets og din trofasthets skyld. Hvorfor skal hedningene si, hvor er nå deres Gud? Vår Gud er jo i himmelen. Han gjør alt det han vil. Deres avguder er sølv og gull, et verk av menneskehender. De har munn, men taler ikke. De har øyne, men ser ikke. De har ører, men hører ikke. De har nese, men lukter ikke. Deres hender føler ikke, og deres føtter går ikke. De har ingen røst i sin strupe. Som de selv er, slik blir også de som lager dem. Vær den som setter sin lit til dem. Israel, stol på Herren. Han er hjelp og skjold for dem. Her tegnes det opp for oss en klar forskjell mellom Israels Gud og hedningenes avguder. Vår Gud er jo i himmelen. Han gjør alt det han vil, sies det. Dette utsagnet henger sammen med det som er grunnbetydningen av ordet himmel. Himmel betegner ikke først og fremst noe som er over hodene på oss, men det betyr bokstavelig opphøyet maktposisjon. Når Gud er i himmelen, så er det han som har den opphøyede makt over alt det, over himmel og jord. Og med betegnelsen himmelens Gud, så understrekes dette med stor styrke nettopp i denne perioden, da Israels folk altså er militært slått ut i landflyktighet og foraktet for sin svakhet av hedningene. Hedenskapet var jo kjennetegnet ved dette, at det folket som hadde de sterkeste gudene, det var også det folk som seiret på slagmarken. Så når Nebukadneser går fra seier til seier på slagmarken, så er dette ut fra hedensk tankegang det klareste beviset på at Babylons guder er de sterkeste. Med det som vi hører nå skje her i Daniel kapittel 2, så demonstrerer Herren for både Nebukadneser og alle Babylons vise hvem det er som er Gud. Det er dette lille, foraktede og hjelpeløse folk som nå tjener i trelldom under Babylon. Det er dette folk som underlig nok har himmelens og jordens Herre som Gud, som har han som den allmektige, som sin Herre og sin hjelp. Og nettopp dette er et hovedpoeng i profetien i hele denne perioden. I verdensrikenes periode, som begynner rundt år 800 før Kristus for Israels vedkommende, det er fra denne tiden av at Israels folk på alvor begynner å trues av de store verdensrikene. På 800-tallet var det det assyriske verdensriket, som deretter avløses av det babylonske verdensriket. Nettopp i denne perioden er det skriftprofetene begynner sitt virke. Joel er antagelig den første av dem, og han er en eldre samtidig av Jesaja og Mika, som virker i samme periode under det assyriske verdensrikets trussel. Og hos Joel hører vi om hvorledes fire veldige gresshoppesvermer skal oversverme Israels land og legge landet øde. Dette foregriper profetiene vi her hører hos Daniel. Hos Jesaja, særlig fra kapittel 40 av og utover,
hører vi både om hvorledes folket skal føres i fangenskap i Babylon, og hvorledes Herren lover befrielse fra dette fangenskapet. Og til og med i det 45. kapittel i Jesaja-boken navngir kong Kyros, Persias konge, som den som skal erobre Babylon og sette det jødiske folk i frihet og la dem vende tilbake til Jerusalem og til sitt eget land. Og hos Jesaja så understrekes det med veldig styrke at når Herren forutsier dette på forhånd, forutsier det århundrede på forhånd, så er dette for å gjøre klart hvem det er som er Gud. Og dette er altså et hovedtema hos Jesaja. Vi leser et par tekster, først fra Jesaja-bokens 41. kapittel, der vi leser fra vers 21. Kom hit med deres sak, sier Herren. Kom frem med deres bevisgrunner, sier Jakobs konge. La dem komme frem med dem og kunngjøre for oss det som skal hende. Fortell oss om de tidligere ting, så vi kan legge merke til det og lære utfallet å kjenne. Eller la oss få høre de ting som skal skje. Kunngjør hva som skal komme heretter, så vi kan vite at dere er guder. Ja, gjør noe godt eller noe ondt, så vi med forundring kan se det alt sammen. Se, dere er intet, og deres gjerning er ingenting. Motbydelig er den som velger dere. Og så kommer profetien om befrielsen ved Kyros etter dette. I det 43. kapittel leser vi slik: La alle hedningefolk samle seg. La alle folkeslag komme sammen. Hvem blant dem er det som kun gjør slikt? La dem si oss hva de tidligere har spådd. La dem føre frem sine vitner så de kan få rett. La dem høre og si, det er sannhet. Og så vender profeten seg til Israels folk og sier, dere er mine vitner, sier Herren, og min tjener som jeg har utvalgt, for at dere skal kjenne og tro meg og forstå at jeg er Gud. Før meg er ingen Gud blitt til, og etter meg skal ingen komme. Jeg er Herren, og uten meg er det ingen frelser. Samme tema berøres både i kapittel 44 og 45, og så i kapittel 46 er det vi møter et av de sentrale utsagnene. Her leser vi fra vers 9-11 slik. Kom i hu de første ting, fra evighet. Jeg er Gud, og ingen annen. Jeg er Gud, og det er ingen som jeg. Jeg som fra begynnelsen forkynner enden, og fra fordums tid det som ikke er skjedd. Det er jeg som sier, mitt råd skal bli fullbyrdet. Alt det jeg vil, det gjør jeg. Det er jeg som kaller en rovfugl fra østen, fra et land langt borte, en mann som skal fullbyrde mitt råd. Jeg har både sagt det, og vil la det komme. Jeg har tenkt det ut, jeg vil også gjøre det. Herren er den som fra begynnelsen forkynner enden. Nettopp dette stadfestes gjennom disse århundrene, og ganske særlig gjennom profeten Jesaja, forut for Israels ødeleggelse og fangenskap i Babylon, og ved Daniel med det veldige historiske utblikket over verdenshistorien fra det 5. århundrede frem til Kristi tid. Noe av det som er Guds hensikt med nettopp på denne måten å forutsi fremtiden så klart og så tydelig, det er å imøtegå Israels vantro
Israels avgudsdyrkelse. Israel har jo stadig falt ned i og falt tilbake til avgudsdyrkelsen som gjorde seg gjeldende blant nabofolkene. Og dette tas så uttrykkelig opp i det 48. kapittel, der vi leser slik fra vers 3 av, der Herren sier: «De forrige ting har jeg forkynt for lenge siden. De gikk ut av min munn, og jeg kunngjorde dem. Brått satte jeg dem i verk, og de kom. Fordi jeg visste at du, altså Israels folk, fordi jeg visste at du er hard, og din nakke en jernsene og din panna kobber, så forkynte jeg det for lenge siden. Før det kom, kunngjorde jeg det for deg, for at du ikke skulle si: mitt gudebilde har gjort det, mitt utskårne bilde og mitt støpte bilde har styrt det slik. Du har hørt det, nå kan du se det alt sammen, og dere må dere ikke bekjenne det. Fra nå av kunngjør jeg noe nytt for deg, skjulte ting som du ikke har visst om.» Noe av hensikten, altså med Herrens kunngjøring av det som ligger foran i historien, det har som sikte å bryte Israels vantro og den avgudsdyrkelsen som har gjort seg gjeldende i folket. Samtidig har det også et annet sikte, nemlig at det sikter frem imot en tid der Israels folk vil komme til å lide store trengsler for sin tros skyld. Store trengsler under de verdensrikene som skal komme. Under disse trengslene skal de vite, når de leser sin Daniels bok, leser sin Jesaja, at Herren har sagt det på forhånd, og dermed vite: dette er i Herrens hånd, og derfor er vi ikke overgitt til tilfeldighetenes skjebne og historiens blinde lune. Nei, vi er i Herrens hånd. Og på denne måten skal det tjene til å skape tro, håp og tillit hos Guds folk, gjennom en tid som sannelig er rik på sterke stormer som kommer gjennom historien, som gjør seg gjeldende for disse, eller via disse verdens riker som skal avløse hverandre. Kapittel 2 slutter med at Nebukadnesar bøyer kne. Vi leser fra vers 46 slik: «Da falt kong Nebukadnesar på sitt ansikt og hyllet Daniel, og han bød at de skulle bære frem for ham offer og røkelse. Og kongen tok til orde og sa til Daniel: i sannhet, deres Gud er gudenes Gud og kongenes Herre. Han er den som åpenbarer hemmeligheter, siden du har kunnet åpenbare denne hemmeligheten. Deretter gjorde kongen Daniel til en stor mann. Han ga ham mange rike gaver, og han satte ham til herre over landskapet Babylon og til øverste leder for alle Babels vismenn. Daniel ba kongen, og han satte Sadrak, Mesak og Abednego til å styre landskapet Babel. Men Daniel selv ble ved kongens hoff.» Når vi senere i Matteusevangeliets andre kapittel hører om de vise menn som kommer for å søke opp verdens frelser som er født, så kommer de nettopp fra disse landskapene og har nok lært Daniels profetier og løftene som Herren har gitt sitt folk å kjenne. Dette var også kjent i landskapene der omkring.
For når Israels folk får tillatelse av Kyros til å vende tilbake til sitt eget land, så er det en ganske betydelig del av folket som ikke vender tilbake, men forblir i babylonske og det persiske landområdet, og på denne måten så blir Israels håp også kjent for hedningene som bor i disse landområdene. Historien vi her hører om Daniel er meget parallell til det vi hører om Josef når han er i Egypt. I 1. Mosebok kapittel 41 hører vi hvorledes Josef føres ut av fengsel for å tyde faraos drøm om de 7 fete og de 7 magre kyrene. Og når Josef kan tyde dette, opphøyes han til den høyeste stilling hos farao. Daniel er så å si den babylonske periodens Josef. Og det som stadfestes gjennom det vi her hører, det er et løfte som lyder til profeten Jeremia i det 33. kapittel. Jeremia er satt i fangenskap, mens Jerusalem er under beleiring forut for ødeleggelsen i år 587. Og vi leser slik: Herrens ord kom til Jeremia for annen gang, mens han satt fengslet i vaktgården, og det lød så. Så sier Herren, som skapte jorden, Herren, som formet og grunnfestet den, Herren er hans navn. Rop til meg, og jeg vil svare deg. Jeg vil forkynne deg store og ufattelige ting, ting som du ikke kjenner. Nettopp dette stadfestes i beretningen i Daniels bok. Herren er den som åpenbarer det skjulte. Og når han åpenbarer det skjulte for sitt folk, så er det for at de skal ha trøst og håp når tidene blir trange og trengselen fra verden blir tung. Og med dette setter vi punktum for kveldens bibeltime. Ære være Faderen, Sønnen og Den hellige ånd, som var, er og være skal, en sann Gud, høylovet i evighet. Amen.